Det første jeg gjør når jeg skal legge makeup, er at jeg begynner med en primer. Og den jeg bruker er fra merket The Balm. Den er kjøpt på colorbrands.no. Og ja, en primer gjør stort sett at sminken blender seg bedre inn mot din egen hud, og den sitter jevnere, så slipper man å få sånne skjolder. Og spesielt for meg som sliter litt med urein hud, har det hjulpet meg mye. Det andre jeg bruker er en pudder foundation. Og i starten har jeg vært veldig skeptisk til å bruke en pudder foundation, fordi at jeg mener at de legger seg så rart opp på huden. Man kan fort se litt ut som man har ja, rett og slett pulver på huden. Men denne fra Glow Minerals er veldig bra, og jeg har fargen Honey Light. Jeg liker å ha litt lysere farge enn det jeg har på huden selv, fordi at jeg synes at det dekker mye bedre. Og som om ikke den urene huden min nok har mørkringer under øynene, så avhengig av å ha en som dekker veldig bra, og denne funker i alle fall veldig bra på meg. Så går jeg videre til å bruke solpudder, og jeg har faktisk ikke brukt solpudder helt siden den hyperfjortisperioden min for noen år tilbake siden. Men for litt siden fikk jeg et sjokoladepudder som både lukter og smaker sjokolade. I tillegg ser det veldig bra ut, og siden pudderfoundation jeg bruker er så lys, synes jeg det er viktig å påføre huden litt glød. Den ser litt oransje ut med en gang man tar den på, men det går over faktisk etter en time eller to, og da er den helt perfekt. Men jeg tror den ser litt oransje ut grunnet at jeg har så lys pudder foundation under, så man påfører den direkte på egen hud, skal det nok ikke se sånn ut. Alle sminkekoster og børster i denne videoen er fra Romwe.com, og jeg er klar over at denne spesielle børsten her ser ekstremt rar ut, men den er altså bare for å få på plass vipper og bryn underveis mens jeg holder på. Og jeg har jo vært så flink å spare bryn i det siste, så da er det ekstra viktig å se at de ligger rett vei før jeg begynner å sminke dem. Og for tiden bruker jeg nå et øyenbrynspudder som også er fra Glow Minerals. Og da ser jeg meg bare i et lite speil 6 minutter, det lille speilet jeg ser meg er fra Chanel. Og jeg bruker en ganske lys farge på brynene, selv om det kanskje ikke ser sånn ut, men det er altså for jeg har naturlig veldig mørke bryn, og jeg vil helst ikke ha dem så utrolig markert, så da bruker jeg den lyseste fargen som finnes stort sett, for å fylle dem inn litt ekstra da. Som dere kanskje ser, så er fargen på brynene mine litt varmere enn den som faktisk er på brynene mine. Men det som den andre sminken jevner seg også ut utover dagen. Så tid for øyenskygge. Som dere kanskje ser, bruker jeg alltid først en hvit base, fordi da synes jeg det komplementerer resten av øyenskyggen bedre og får også frem øynene mine. Og jeg tar den hvite øyenskyggen ganske langt opp under brynene for å lage en skygge under brynet. Og da får man litt mer den her bitchy looken som jeg liker på sminken. Så etter den hvite tar jeg en lysegrå farge på midten av øyelokket. Jeg legger ikke den ut i kanten, kun på midten. Det gjør jeg både opp og nede, og dette er fordi jeg liker forskjellige på en måte, seksjoner i øyenskyggen. Så tar jeg en litt mørkere brun og tar i utekanten av øyet. Noen ganger tar jeg og legger den litt over globallinja, men ikke akkurat i dag. Det kommer egentlig an på formen om jeg vil ha veldig tydelig øyenskygge eller ikke, og jeg bruker å matche det etter hva jeg skal ha på meg. Da kan jeg også variere mellom de andre fargene i øyenskyggesettet. Det er også rosa og gull der, som jeg bruker andre dager eller til andre anledninger. Så etter øyenskygge tar jeg
tar siste finish med concealeren dekkestiftet, den er også fra Glow Minerals. Den tar jeg under øynene, for et litt øyenskyggen kan jo duse ned, og på andre punkter I ansiktet, hvor jeg vil ha det ekstra lyst. Så, mascara, den fra NYX og heter Doll Lash. Om en gang jeg har noe med doll, så blir jeg litt tiltrukket etter det. Jeg elsker å ha masse mascara, men jeg har VIP extensions akkurat nå, så jeg kan kun bruke mascara nede. Jeg personlig liker når den klumper seg litt, for da synes jeg vippene ser ekstra lang ut. Så irriterende som meg, denne mascaraen klumper seg ikke, men man får utrolig lange vipper, og den utrolig fin på. Den kan minne litt om Telescopic sin fra Lancome, men jeg personlig synes den bedre. Så til sist, første produkt som ikke fra Clover Brands, en litt oransje leppestift jeg har kjøpt I utlandet. Den veldig skarp med en gang den kommer på, men det duser også ut. Så, siste finish room. Så laget jeg sånn siste video.